Effekter og animasjon. Bak det du ser rundt meg her, ligger det teknologi som har vært banebrytende her til lands. For spesialeffekter på lerretet er ikke lenger forbeholdt de store Hollywood-filmene. Oi. Jaha. Hvor har jeg havnet nå, noen tro? Hallo? Verdens øyne følger situasjonen ved kjernekraftverkene i Japan. Vi ser nærmere på hva som skjer når en reaktor smelter. Paff, paff, paff. Over hodene våre finnes naturkrefter som kan gi oss den strømmen vi trenger. Kun 1% av jetstrømmene er nok til å dekke hele verdens behov. Dette armbåndet skal gjøre deg sterkere og smidigere. Overlever det en test, eller er det bare juks og fanteri? Holdt akkurat. Troll er noe vi alle har et forhold til. Vi har vokst opp med dem i eventyrene våre, men vi har aldri sett dem på lerretet før i høst. Hvordan var det å skulle lage noe som vi alle har en oppfatning av hvordan ser ut? Det var veldig kul. Levende varelser er alltid både kul og veldig svårt på samme gang. Da. Det er en stor utfordring at skape noe levende. Spesielt som alle kjenner igjen her i Norge. I disse lokalene på Grünerløkka i Oslo sitter en gjeng som lager animasjoner og spesialeffekter i verdensklasse. Storm Studios står bak effekter i filmer som Oscar-vinneren Petro Ulven, Max Manus og her, Kongen av Bastøy. Under arbeidet med trollene i Trolljegeren utviklet de en del av teknologien selv. Først det vi begynner er å gjøre modellering. Vi skal forsøke å skape i et 3D-dimensionelt utrymme själva modellen som vi har här då. Så här är liksom utgångsstadiet som vi har att jobba med. Men för att kunna, nu är han som en stenstaty. Mm. Vi kan inte röra honom överhuvudtaget. Nej. Så här ser det väldigt konstigt och mycket fyrkanter och pilar och har sig. Mm. Det är vad vi i vår bransch heter rigg. Den här riggen, den här kontrollerna sitter animatörer med och drar. Så om vi gör så här till exempel, har markerat den och flyttar runt lite. Så ser jag att trollet börjar röra på sig. Han dansar lite här. Så det är egentligen skelettet, men det ligger utanpå. Ja, vi har tusseladden och han ska se på oss kanske här. Så kan han ändra ögat. Och så ska han vara lite mer aggressiv. Så har vi saker och ting att dra här till exempel. Och näsan ska så där kanske. Ja, så det finns alla de här kontrollerna gör olika saker. Och det är så animering gör på alla de här kontrollerna och det är väldigt väldigt vanskligt. De tidkrävande dataanimerade bevegelserna var en utmaning. Trollens utseende en annan. Det tog teamet 8 månader att utveckla en trovärdig pälsdäckad skapning. Gott hjälpt av ett annat äventyrligt dyr. Han här har man utgångspunkter för trollarna faktiskt. Ja, yeah. För att kunna göra päls. Jag tror vi hade upp till 40 miljoner hårstrån för att kunna få täcka hela handen med päls. Och så var vi tvungna att komma fram till en del som att när vi gör det här att datorn inte bara kraschar totalt och vi inte kan jobba. Så måste vi komma på en lösning för att kunna få det att funka.
Trolljegeren kunne neppe ha blitt laget her til lands hvis ikke den gjengen her hadde utviklet en del av teknologien selv. For det har dere gjort. Altså, det er mye data, mye teknisk. Det er mye mengder data som måste om. Så vi har lagt mye tid på for å forsøke å få ned rendertid, som det heter. For at det tar veldig lang tid i vanlig fall å rendere. Så ibland så kan det ta en hel natt å få ut bild til neste dag. Når grafikere og animatører har matet datamaskinen med alle detaljer, starter maskinen en regneprosess for å lage det ferdige bildet. Dette kalles rendring. Jo flere detaljer, desto lengre tid tar det. For å få trollene ferdig i tide, fant de på en måte å bruke matematiske formler for å lure datamaskinen. Det vi gjør er å fuske. Så i stedet for å kalkulere allting, på grunn, altså en sak som heter ray tracing, som er at den kalkulerer en stråle från ljuset och som studsar runt på allting, och istället för att göra all den kalkulationen så kan vi göra små fusk, att vi antar okej, den här saken är i skugga, vi antar saker som gör att det går mindre datatid då. Det blir inte 100% exakt som det ska i den fysiska världen som så mycket saker sker i, så försöker vi få ner en liten del av det så att datorerna klarar av att göra det snabbare då. Suksessen med Trolljegeren har vakt internasjonal oppsikt, og Storm Studios har det mer travelt enn noen gang. Her oppe sitter det fire stykker og jobber med et helt filmunivers til en animasjonsfilm om komponisten Chopin. Omtrent slik vil omgivelsene i 3D-filmen The Flying Machine se ut. Et ambisiøst filmprosjekt som kombinerer dataanimasjon, dukkeanimasjon og virkelige skuespillere. Design av miljø og karakterer gjøres av de norske animatørene. Når vi begynte å jobbe, så var egentlig ingenting på location. Det er alt oppe i hodet til manusforfatter og regissør. Og så er det på en måte vår jobb å hjelpe de med å visualisere det. Da. Dette er da forskjellige øyeblikk i filmen som vi har prøvd å illustrere. Da. Mm. Og finne fram til en lyssetting, en stemning, med bruk av farge, med bruk av former. Teknologien, sånn som vi har jobbet, er egentlig veldig enkel. Det vi jobber i er et program som heter Photoshop, som er tilgjengelig for alle. Så har vi disse skjermene, som er veldig høyteknologisk, som vi kan tegne rett på. Ja, gjør det da. Så det er sånn vi har gjort det, rett og slett bare malt. Eller vi kan skisse, det begynner jo alltid, sånn som vi jobber, så begynner det alltid med veldig løse skisser. For at vi skal på en måte ikke bruke alt for mye tid på noe som er feil, ja. Ikke sant? Kroppsavgangen her. Figurene som skapes her lages etterpå som fysiske dukker. I tillegg bygger filmskaperne et stort filmsett i Polen basert på tegningene. Deretter animeres dukkene for hånd. Fortsatt gjenstår finpussen, og på kino kan du se den i 3D. Den siste uka har verden holdt pusten etter tsunamien som traff kjernekraftverkene i Japan. Ekspertene har jobbet på spreng for å unngå en nedsmelting som kan få svært alvorlige konsekvenser. Men hva er det egentlig som skjer når en reaktor smelter? Det hele startet for flere milliarder år siden med Big Bang, da ustabile atomkjerner delte seg og dannet utgangspunktet for alt rundt oss. Og det var da Albert Einstein på begynnelsen av 1900-tallet studerte de her kjernene at han oppdaget kjernekraften. I 1954 ble denne energien for første gang brukt til et fredelig formål, da det første kjernekraftverket ble bygd i Sovjetunionen. I dag finnes det godt over 400 reaktorer i verden, fordelt på mer enn 30 land. Elektrisiteten i et kjernekraftverk kommer fra store turbiner, og de drives av vann som varmes av kjernekraftreaktoren. I reaktoren er det brenselstaver av uranium, som hele tiden må være nedkjørt av vann for at ikke reaktorkjernen skal smelte.
Men i løpet av 40 år har det vært 40 ulykker, 8 av dem svært alvorlige. Den mest kjente i Tjernobyl. For å forstå hva som skjer når en reaktorkjerne smelter, ble det mellom 1979 og 2004 gjennomført flere forsøk i forskningsreaktoren Phoebus i Frankrike. On a fait trois essais dans lesquels on a pris quelques crayons de combustible. On les a fait fondre dans un vrai cœur et on a regardé ce qui se passait. Et on voit qu'on fond, là où c'est le plus chaud, on fond. Ceci, c'est vide, c'est une cavité. Si c'est une cavité, ça veut dire que ce qui a fondu, pof, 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 c'est venu ici. Når kjernen i en reaktor smelter, vil det danne svært radioaktive stoffer som samles i tanken og etter hvert vil spre seg. La dernière ressource qui nous reste, c'est d'avoir une bonne enceinte. Hein, cette enceinte-là, c'est notre dernier rempart. I Tjernobyl fantes det ikke noe betongbeskyttelse, men selv med betong er man ikke trygg. Om trykket blir for stort, kan det her skje. On s'est dit, tant qu'à fuir, juste avant que ça fuit, ouvrons nous-mêmes un trou, mais avec derrière un filtre, parce qu'au moins on contrôle. Donc on a mis un tuyau qui va dans un filtre qui est situé juste à côté de la centrale. C'est un grand bac à sable. Les gaz qui vont sortir, bon, on n'est pas Dieu, hein, ils vont quand même amener quelques produits de fission avec eux. Et ça, ça va polluer. Je crois que c'est une décision qu'on ne prendra sans état d'âme, parce que finalement, c'est ou avoir des rejets limités pendant un temps bien déterminé, ou avoir une brèche dans l'enceinte et ne plus récupérer le confinement. Donc on voit bien qu'on a, ça sera un choix délibéré. Man er altså klar over faren ved å ha atomkraftverk. Men det bygges stadig flere. En av grunnene er at kjernekraft er en energikilde som kan møte vårt økende energibehov uten å produsere skadelige klimagasser. Og hele denne dokumentaren kan du se på NRK 2 klokka 20.40. Vi skal fra kjernekraft til andre mulige måter å produsere strøm. Først til Lofoten, der lokale krefter har begynt å utnytte energien i havstrømmene. Et tidevannskraftverk flyter i havstrømmen, mens regjeringen setter foten ned for olje- og gassutvinning i kyst- og havområdene utenfor Lofoten. Mitt standpunkt er veldig klart, og det er at Norge har alt å vinne på å omstille seg gradvis fra en så oljebasert nasjon til en som satser mye mer også på vind og sol og biomasse og bølgekraft. Det har de nok for lengst forstått ved bedriften Hydra Tidal i Harstad. For vel 10 år siden fikk folk ved bedriften ideen om å la flo og fjære gjøre jobben med å produsere energi. Og det med 4 propeller hver med over 20 meter i diameter. For det er store energimengder i kyst- og havområdene i Lofoten, både over og under vann. Og Hydra Tidal har nå fått på vannet første utgave av sitt kraftverk, men mye må sjekkes underveis. For det første så skal jo denne teknologien som vi nå holder på med bevises at det funker, altså at det oppfyller de forutsetningene som alle forventer. Og det er store forventninger til denne teknologien, for det finnes mange havstrømmer i Lofoten. Gimsøystraumen ble valgt som testområde for første utgave av Morild 2, som kraftverket har fått til navn. Det er jo en utvikling som er ønsket i Norge. Vi skal satse mer på fornybar energi, og dette er et prosjekt som vi prøver å få til og se om det er en teknologi som er fremtidsrettet og som kan gi oss energi i fremtiden. 380 tonn tungt skal det ankres opp og flyte i denne strømmen. En kabel skal legges inn til fastlandet, og med flo og fjære skal 250 husstander bli velforsynt med all den elektrisitet de måtte trenge gjennom året. Dette er verdens første tidevannskraftverk i sitt slag. Og det i et sårbart miljø der både fugler og fisk er trua av industriutbygging og annen menneskelig aktivitet. Et problem og en utfordring som også har fulgt med utbyggingen av vindmøller.
Når det gjelder vindmøller på land, så er nok det veldig konfliktfylt i forhold til Lofoten. Men denne, som da er en slags omvendt vindmølle i havet og i strømmen, det er noe som ikke trenger å ha de samme negative påvirkningene, men det er klart at man også her skal være forsiktig i forhold til det mangfoldet som finnes i havet, men vi tror at det lar seg gjøre å få til en utbygging av dette som også tar hensyn til den rikdommen som er i havet. For havforskere har med laserøyne på sin undervannsteknologi studert og avfilmet flere hundre korallrev i disse havområdene. Sjeldne dyrearter og fugler blir stadig dokumentert og innlemmet i den rike faunaen som holder til i dette området. Tidevannskraftverket er jo en fantastisk flott ting, og det viser hva som er Norges framtid. Vi startet som vannkraftnasjon, vi er oljenasjon, men vi må bli en nasjon som utnytter alle de nye fornybare energikildene. Det er bølgekraft, det er vindkraft, det er solenergi, det er biomasse fra skogbruket vårt, og det er selvsagt også fornuftig bruk av vannkraft. 23. oktober sist høst ble kraftverket offisielt åpnet. Og for gründeren selv, Sven Henriksen, var dette selvsagt en stor dag. Jo, det er som å vinne familien, tror jeg. Og planene var lagt tidlig for dette lange løpet. Allerede ved starten av byggingen var visjonene på plass. Og visjonene er helt klart at vi må få opp en massefabrikasjon ut av dette. For dersom et par hundre av slike kraftverk kan hente opp energi fra havet, ja, da kan hele Lofoten bli selvforsynt med elektrisk strøm. Dette viser jo at det finnes også helt andre og fornybare ressurser i Lofoten-Vesterålen-området enn den oljen og gassen som det har vært veldig stort fokus på. Og utviklingen av dette kraftverket kan jo også bli en betydelig eksportinntekt for Norge i årene fremover. Så er vi altså kommet i gang med å hente opp energi fra kreftene i flo og fjære. Og vender vi blikket oppover, kan langt på vei de samme metodene brukes for å hente energi fra vinden. Likevel utnytter vi i dag kun en brøkdel av den energien som finnes der. Forskere har beregnet at hvis vi fanger bare 1% av vindenergien i jetstrømmene, kan det dekke hele klodens nåværende behov. Derfor forskes det intensivt på teknologier som gjør det mulig å utnytte vindene i jetstrømmene, som er utenfor rekkevidden til vanlige vindmøller. I Alabama i USA har en gruppe tidligere NASA-forskere funnet en mulig løsning. Hey Bruce. Morning, Lan. Good to see you. Come on in. Doing great. Metoden deres går ut på å sende et helikopterlignende fartøy flere tusen meter opp i lufta. Der skal det fange de heftige vindene som blåser i jetstrømmen og sende energien ned til jorda via en kabel. So the main idea here is to send this flying electric generator up several thousand feet high to get the tremendous energy in the high altitude winds and convert that to electricity that we can all use. Jetstrømmene ligger som store belter rundt jorden og er flere hundre kilometer brede. De ligger typisk i 6-10 kilometers høyde, og vindhastighetene kan nå opp i 200-300 meter per sekund. En kraftig orkan her nede på jorden blåser bare rundt 60 meter per sekund. Samtidig er jetstrømmene ganske stabile, i motsetning til vindene nede på jorda. Den flygende vindmølla er en lettvektskonstruksjon med fire rotorer og en kabel som strammes opp når maskinen når den ønskede høyden. Kabelen er lagd av sterke materialer, slik at det kan takle de enorme spenningene den utsettes for. I tillegg til å forankre generatoren, presser kabelen maskinen opp mot vinden, akkurat som en drage. Vindmøllen holdes på den måten svevende av vindens naturlige oppdrift, og av oppdriften som de fire rotorbladene lager. Den fungerer altså litt som et helikopter, men det er vinden som driver rotorene. I stedet for å bruke energi, skaper den energi. Overskuddet omsettes via en generator til elektrisitet som sendes ned til jorda via den mange kilometer lange kabelen. Og så blir det til strøm til kaffekverna, Nintendoen og barbermaskinen.
Den flygende vindmølla trenger kun strøm under take-off, og når fartøyet skal ned til service og reparasjon, kan man simpelthen la den dale ned av seg selv, mens man trekker inn kabelen. Compared to a ground-based wind turbine of the same rotor size or same swept area, we would be getting between 16 and 50 times the power on an annual basis. Vind- og vannmøller som drives av strømmen er i framgang for tiden. På land ser vi større og større møller som selvfølgelig ikke trenger å kjempe med lange, tunge kabler som dragende i jetstrømmen. Men også under vann jobbes det iherdig med teknologier som både ligner de velkjente vindmøllene på land, men også undervannsdrager som suser rundt i undervannsstrømmen. Og med vindmøllene oppe i jetstrømmen, 6-8 kilometer over jorda, er kraftverkene for alvor til vanns, til lands og i lufta. Og helt der oppe blåser det som sagt heftig 200-300 meter i sekundet. Det er over 1000 kilometer i timen. Men først skal jetstrømvisjonen testes mer jordnært. Dragen er testet på mange måter, som her etter en bil. Og de foreløpige forsøkene har vist at en enkelt flyvende elektrisk vindgenerator kan lage 50 ganger mer energi enn en jordvindmølle av samme størrelse. The long-term goal with the flying electric generators is to build large power installations, which we'll call wind farms, that will provide enough power to supply all the power needed in the US. There'll be at least 100 of these in each wind park, and these can produce all the power necessary that's now being produced by coal plants and nuclear plants. Det er selvfølgelig utfordringer før vindmøllene i jetstrømmen blir en realitet. Blant annet må man lage sterke og lette kabler som kan føre strømmen ned til jorda. Og så er det faktisk så mye flytrafikk i jetstrømmen at det kommer til å bli en kamp om plassen hvis vindmølledragene for alvor skal folde ut vingene sine. Kan dette armbåndet gjøre oss sterkere og gi oss bedre balanse og bevegelighet bare ved at vi har det på oss? Det lover i hvert fall reklamen. What I have to demonstrate for you today is a revolutionary new product. What we've been able to do is harness naturally occurring frequencies and program them into a mylar hologram to help improve your balance, your strength, and your flexibility. I'm here with Okolo, and what we're going to demonstrate for you are three power balance tests. So Okolo, again, resist until you tip over. Sånn går det uten armbåndet. Med armbåndet forandrer alt seg. Forsøkspersonen får adskillig bedre balanse, styrke og bevegelighet. Intersport har solgt tusenvis av disse båndene til oss nordmenn. De vil at vi skal komme i butikken og ta en slik test som du så på videoen. Men hva om armbåndet testes for eksempel her på Norges idrettshøyskole? Hei, velkommen hit. Nå skal vi teste litt. I en ordentlig lab, hvor en bruker vitenskapelige testmetoder. Og hopp. 24,51. Ja, armbåndstesten er faktisk bacheloroppgaven til studentene Silje og Kristine. Ulike vitenskapelige tester skal gi svar på om power balance virkelig fungerer. Overslappa. Kom igjen, kom igjen! Ba! Det er tre studenter, og så er det en litt eldre som var veldig interessert i dette her, som spurte om å få lov til å være med. Her kommer han, Arnfinn. Det er faktisk hans fortjeneste at testen har kommet i stand. Arnfinn er midt i 50-årene og har mange interesser. Da han fikk hjerteinfarkt for noen år siden, begynte han å trene aktivt. Og da kjøpte jeg først et armbånd i sportsbutikken til 400 kroner, og prøvde det på meg selv på en vanlig trening, og syntes at jeg både ble sterkere og hadde mer spenst når jeg jogget på joggebåndet. Men det er én ting du ikke vet om Arnfinn.
Han er vitenskapsjournalist for nettstedet Forskning.no og har skrevet flere artikler om power balance. Jeg har prøvd det på trening, men som alle vet så kan jo den virkningen bare være at jeg ønsker at det skal virke. Det er det man kaller placeboeffekten. Men her får jeg jo da ikke noe placeboeffekt, for jeg vet ikke om det er et ekte eller et falskt armbånd jeg har på meg. Vi har en dobbelt blindtest, der forsøkspersonen ikke skal vite hvilket bånd hun har på, og ikke testleder. Silje er testleder nå da. Jeg lukker øynene, så blir jeg dobbelt blind. Armbåndene blir også skjult av teip. Og disse hologrammene inneholder frekvenser som påvirker kroppens energiflyt. Da. Sier de. Man begynner å snakke om at det begynner å bli en resonans med kroppens frekvenser og at armbåndene stråler ut frekvenser. Da er de i alle fall på veldig gyngende grunn, synes jeg. Og hvis de skal kunne godtgjøre noe sånt og bruke vitenskapelige termer, så må de også kunne dokumentere det vitenskapelige, og det har ikke jeg sett noe tegn til at de kan i alle fall. Bra. Og hopp. Bra. 45. Da er siste hoppet nå. Nå tar de alt du har. Og hopp. Og lukk øya. Og hold. 14, 15. Slapp av. Holdt akkurat. Der redda du deg godt igjen. Skal vi stroppe deg fast da? Ja. Men det minner meg litt om sånn der astronaut-fastspenning. Da jeg var gutt, så ville jeg veldig gjerne bli astronaut. Hadde ikke foreldrene mine advart meg så veldig sterkt mot å prøve å bli det, så hadde jeg kanskje blitt det også. Nå skal vi teste styrken i knestrekkeren. Så da skal han presse maksimalt da, på den puta her. Så er det en kraftcelle der nede, som registrerer da, hvor mye kraft han klarer å skape. Da, da skal jeg gi alt. Kom igjen! Slapp av. Det er litt av en runde jeg skal gjennom. Det tar litt tid dette her. Det er skikkelig grundig. Det vi skal teste nå er bevegeligheten til Arnfinn. Kom jeg til null? Så er spørsmålet om Arnfinn har merket noe til effekten av båndet denne gangen. Har egentlig ikke hatt noen innvirkning i det hele tatt som jeg kan merke, nei. Det har ikke det, altså. Og det viser vel bare at den første gangen jeg syntes det hadde en virkning, så var det fordi jeg visste at jeg hadde det på. Vi har ikke gått gjennom tallene, for vi skal jo ikke vite hvilke bånd som brukes, så vi kan egentlig ikke diskutere de før vi er ferdige. Da. Så vi får se. Jeg må bare stole på resultatene. Et revolusjonerende produkt, eller et gummiarmbånd uten virkning? Da har det gått 2 uker, og resultatet fra forsøket er klart. Og selv om dette ikke er en fullverdig vitenskapelig studie, så gir svarene likevel en pekepinn. Og undersøkelsen viser at armbåndet ikke hadde noen positiv effekt på deltakerne. Arnfinn kan skrive ferdig artikkelserien sin. Kom igjen, Arnfinn! Kom igjen! Gi på! Kjør på! Kom igjen, Arnfinn! Skriv! Kom igjen! Kjør på! Neste uke skal vi se nærmere på miljøgiftene i sminke og kremer. Forskerne finner store konsentrasjoner av dem i fugler, fisk og dyr i Arktis. Nå finner vi disse giftene også i vår egen kropp, og de truer helsen vår. Få med deg det, torsdag om en uke. Vi ses da. Hvor har jeg havnet nå, noen på? Hallo? Er det noen her? Hallo? Lars